Tusen takk, Stig, for strålende innsats gjennom hele dagen. Jeg vet ikke hvordan dere der hjemme på den andre siden av skjermen har opplevd det, men jeg håper at vi har klart å formidle litt av hvor vidunderlig rar pokeren og den norske pokerfamilien Vidunderlig, litt rar, men definitivt mest vidunderlig. Vi startet for eksempel dagen I dag 100% sikre på at vi skulle kåre den første Norgesmesteren I poker 2024. Men et Norgesmesterskap I poker ikke som alle andre Norgesmesterskap. Det på mange måter folkets eget mesterskap, og det deltakernes og spillernes mesterskap. De tre siste gjenværende spillerne I 8 Game, de ble I kveld enige om at alle hadde egentlig veldig lyst til å rekke å bli med I PLO, og heller avslutte kampen om titlen en senere dag I NM-uka. Hvor ofte opplever man noe slikt I andre Norgesmesterskap, hvor det står om ikke bare titel, heder og ære, men faktisk ganske mye penger? For meg så sier det en god del om noe av det beste I den norske pokerfamilien. Vi har I dag fulgt mange kjente pokerprofilers kamp om å komme seg videre til dag 2 av Potlimit Omaha. I morgen skal vi kåre en Norgesmester I PLO, og det jeg helt sikker på akkurat nå. Men hvem vet egentlig hva som skjer I morgen? Og det ikke nettopp det som gjør pokeren så vidunderlig og rar? At vi vet aldri før siste kort delt hvordan det endelig ender. Poker litt som livet, og livet litt som poker. Håpet det siste vi gir slipp på. Så lenge det skjetonger, det liv og håp. Jeg helt sikker på at vi ses igjen I morgen, håper jeg.